Hei alle sammen! Velkommen til en ny episode. I dag Det er tredje episode. Nei, det var nesten dårlig. Nå er det snart ut av underverdenen. Det er litt dårlig, sånn at jeg ikke kommer til underverdenen, men kommer meg på en av de bordene. Og nå kan jeg enten få noe bra eller noe dårlig. Dinosaurfuglen er bra, dinosauren er dårlig. Kom igjen, kom igjen. Nei! Hva fikk du? Jeg fikk dinosauren, han jager meg ved. Jeg aner ikke. Der fikk hun det. Hun gjorde masse ting til minus, -4. Er det bra? Nei, -4, der var det 4 bra. Ja. Bare grunnen av denne vulkanen din. Ok, så nå holder du sånn, og så styrer du, alle veien med den. Og så går du og finner ut hvilke side du skal være på. Og så faller man ned, og så en side lander i 7 år, og en side kommer ned til neste. Ok. Og så kan du ikke få mer enn 2 sampinger. 1, 2, 3. Ok. Vi begynner på den. Vi bare står her. Kan vi bare stå her først til vi kan? Ja. Nei, jeg bare gjør det fordi jeg har lyst. Og så kan du også styre opp og ned. Jeg lå til å bevege seg nå. Nei, det var bare... Yes! Hun har med til Luna. Ok, nå tror jeg... Jeg vet hva du kan gjøre, hva du vil. Hva prøver du på? Du bare går over. For da kan hende at du vinner. Hvis det ikke er, så prøver jeg ikke å sabotere deg. Jeg lover, jeg prøver ikke å sabotere deg. Jeg vet det. Ok, nå er det denne. Ja, nå er det denne. Takk, yes. Jeg ser den ikke igjen, Nei! Visste det! Var det bare den røde siden hele tiden? Det er litt faen, det er litt sykt. Yes, jeg kom bare flinke på siste! Ja. Jeg vil fire om igjen, det blir at jeg kom på første! Du er snart ute av underverden. Ja. Jeg skal bare sjekke noe. Ok. Jeg venter med å pille. Det går 3 minutter. Ja, takk for meg. Gjennom barn. Fem. Nei! Takk for tannene for barn som vil komme, Nes. Mia. Det var 3 stykker som havna der, og så forsvinner det. Ok, nå er det der. Det er straks ut av underverden. Yes! Yes, fam. Jeg kommer ut av underverden. Kommer jeg litt lenger også? Nei. Du lander ikke på den, du går videre. Og nå går du 4 tilbake. Vent, da lander jeg enda på den. Du havner på samme som meg. Vi er langt bak. Nå ble de vanlige. Yes. Flaks, de ble vanlige. Hun er en idiot. Hun vandrer alltid syre. Eller, vi kan det. Og hun svikser nå. Ikke meg. Jo, meg! Ja! Er det sånn i oss? Vi er på samme lag.
Nagas. Nei. Jeg kan bare bytte litt sånn. Det må du si. Da begynner jeg med. Ok, så. Jo, den masken har jeg sett før. Ok, nå, du skal starte. Jeg drar inn og be for å gå frem, og så skal du sparke ballen din. Og da gjør du sånn. Når du tror det er, da holder du inn, og så går du frem og sparker. Med meg. Yes! Jo, stopp! Nei, du må ta den opp. Må jeg ta den opp? Ja, du må ta den. Du må holde inn og bør ta den opp. Yes, du. Hold inn og bør ta den opp. Nei! Nei, ser jeg. Du er god. Ja. Men hvis du havner på samme plass som noen andre, da må du holde, da må du trykke masse på A-siden. A-siden, da kan du... Siden da kan det hende at du ikke kommer på siste. Nei, jeg blir slått ikke bra. Stopp! Nå er du kommet til å vinne. Yeah! Stopp! Nei! En blå. Ok, trykk masse bra! Trykk masse bra! Så mye du kan. Sånn, i sin babbel og pappa på andre. Trykk opp. Yes. Samme kan jeg ikke med. Det betyr at du kommer på andre. Nei! Så er det best! Vanligvis så er det sånn at hvis du trykker mye, så kommer du fortere. Eller, jeg gjorde dette! Ja, da skjedde jeg noe. Og hva får jeg? 7. Det er bra denne. Ja. Hvorfor gjør du det? Fordi da kommer jeg videre. Jeg lurer. Ja, ok, nå vet du det. Du må ta tønne, ikke kasse. Og nede, dere tar mot meg. Hvorfor du? Nei, må det? Du må bare trykke. Ok, se. Du må gjøre det som står. Du må trykke på A, så må du bevege. Du må holde inne bjør, så må du bevege. Ok, se. Du må gjøre det jeg sier. Ok, er det litt noen? Åh, hva mener jeg skal gjøre? Ok. Du må trykke på. Yes, du klarte det. Du må ta den ut på siden. Ok, kan du kun bruke av den ut neste gang? Ok. Eller hvis det blir noen. Jeg venter å ha dere. Nei, bare gjør. Ok, sjekke, kom igjen. Sjekke. Det har gått 7 minutter. Tusen takk for at jeg så på. Ha det bra. Ha det.